Da er vi på Coast Resort I Maroombela. Vi 50 meter fra vannet, så en snart tur så du på stranda. Vi står I øyeblikket på tennisbanen. Vi har to badebasseng her, ett stort og ett mer til leking. Leiligheter det dette stedet består av. Rommene fantastiske. To bad og alt du kunne tenke deg fasiliteter. Skulle du også ønskes, så du muligheten for å grille ute på flere av standene som omkring I dette området.